Ja, president, jeg tror den redegjørelsen som forsvarsministeren gir om de nye tall ganske forvirrende. Jeg tror det rett og slett sånn at Stortinget ikke klarer å henge med i svingene. Og hvorfor det da sånn at kontreadmiral Røksund sier at dette ikke offentlige tall? Samtidig sier altså statsråden i dag at disse tallene Stortinget kjent med. Men faktum at vi måtte innkalle Barth Eides forgjenger, Faremo, til ekstraordinær åpen høring for å få dratt ut tallet 145 milliarder fra henne. Vi altså nå kommet i en situasjon at på den ene siden sier statsråden at tallet kjent, men på en annen side så konkluderer han med at tallet har vi ikke hørt før, men måten å beregne på har vi hørt for. Hva det slags tall som virkelig vi blitt kjent med fra Stortingets side tidligere? Statsråd. President, jeg takker representanten Kristiansen for det spørsmålet, som gir meg en anledning til å presisere en gang til. Forskjellen på nåverdi og reelle kroner tør Stortinget være kjent med både fra alle andre større anskaffelser, men også fra denne saken, fordi man så sent som i vår behandlet anskaffelsen av 4 treningsfly, og da opplyste om at det som heter 42 milliarder i 2008, nåverdi omregnet til 2011 og reellverdi, blir i overkant av 60 milliarder. Men som jeg sa, så det tallet Røksund har brukt i USA, som jeg forstod han nærmest beregnet da raskt for å svare på et spørsmål fra en kanadisk spørrer, det ikke kjent tidligere. Men Røksund har ikke ønsket å gi uttrykk for at det derved ligger en ny beregning av kostnadene. Han har tatt utgangspunkt i 145 milliarder, som vi også brukte da vi la fram kampflyproposisjonen i desember 2008. Jeg skjønner ikke at man har trengt å trekke det ut av tidligere statsråd, for det står altså i kampflyproposisjonen. Kristiansen til en ny replikk. Ja, president, så sent som 27. oktober hadde representanten Ellingsen en interpellasjon her i Stortinget. Og da var det samme tallbildet som i juni måned. Det som altså forklaringen nå, altså at det den noe underlige diskonteringsløsninger med en rentefot på 2% og en realkostnadsvekst på 2%, altså fremprojekserte tall som nå fra i oktober fremstår som en økning på de reelle levetidskostnadene over 30 år på 90 milliarder kroner. Og synes statsråden, på tross av at man har investert i 740 millioner i et nytt regnskapssystem i Forsvarsdepartementet, at dette en måte å forklare og veilede Stortinget på? Eller dette til å sette Stortinget i forlegenhet, at man ikke vet hva man snakker om når det gjelder denne gigantiske investeringen? President, igjen vil jeg begynne med å si at jeg ønsker at vi i det videre arbeid med kampfly har en tett og god dialog med alle partier, og at Stortinget til enhver tid vet hva Stortinget beslutter, og at regjeringen til enhver tid tydelig på hva den ber Stortinget om å beslutte. Når det gjelder diskontering og måten å beregne nåverdi versus reelle kroner, så det med all respekt ikke noe man har funnet opp i Forsvarsdepartementet, men det gjeldende regler for hvordan større offentlige anskaffelser i Norge fattes. Det som med denne anskaffelsen at antall milliarder såpass mange at utslagene blir da også desto større. Men det var en grundig gjennomgang på komiteens initiativ i vår av beregningsmåten, og det derfor jeg viser til at man allerede kjent med at 42 milliarder og i overkant av 60 milliarder når det gjelder selve investeringskostnaden, altså de samme pengene uttrykt på 2 forskjellige måter i 2 forskjellige tidshorisonter og i skille mellom nåverdi og reelle kroner. Det kan være krevende for noen enhver, men jeg skal sørge for at vi har en god dialog om hvordan disse tallene skal forstås, og det lå ingen nyheter i denne opplysningen i Kanada.